Skal nå vise hvordan vi kjører en klasse der vi har integrert musikk og video i klassen. Jeg kan åpne for deltakerinnsjekking på vanlig måte. Som her er virtuelle brukere, så pulsen er noe spesiell. Den fyker opp og ned ganske ukontrollert. Da åpner jeg en klasse som jeg har lagret. Det er viktig nå da at jeg har minnepennen hvor musikk og video ble lagret fra designer i maskinen som jeg skal kjøre cardio training videosesjonen på. Så finner jeg klassen som jeg lagret i stad. Den heter 4x4 inkludert musikk. Når jeg da åpner den løpeprofilen, så vil jeg se hvilke blokker det ligger musikk på. Så jeg kan altså velge å legge det på noe og spille eventuelt fra en CD eller fra telefonen og noe streaming ved siden av. Her ser vi at de blokkene hvor det ligger musikk på, da ser vi navnet på låta, og vi ser at det er et videoikon der hvor det ligger video. Vi ser også at det er to knapper tilgjengelig i sidepanelet, der vi kan fjerne musikk, lyden fra musikken, og fjerne videobildet underveis, skal jeg vise. Så når vi starter opp nå, så starter klassen å gå, og det er helt synkront mellom musikk og grafikk. Kan også her, som jeg sa i stad, velge å fjerne lyden på musikken. Da fortsetter musikken å gå i bakgrunnen, det er bare at vi fjerner lyden. Og når jeg tar den på igjen, så er lyden tilbake igjen. Så her vil alt gå helt automatisk nå. Hvis vi nå gjør et hopp frem til videoen, så dobbeltklikker jeg her nede. Da kommer videobildet opp midt i bildet der hvor pulsklokkene var i stad. Dette kan jeg enkelt skifte på selv ved å klikke på symbolet. Og dette er heller ikke da synlig på gruppeskjermen. De ser bare sin ryddige skjerm uten sidepanel underveis.